Guyul. Hva skal jeg gjøre før jul? Jeg skal kjøpe julegaver. Vi skal pynte juletre. Barna skal bake pepperkaker. Hva skal jeg gjøre på julaften? Vi skal gå rundt juletreet og synge på julaften. Julenissen skal komme og gi gaver til alle. Vi skal spise julemat. God jul og godt nytt år!